I81F så har vi igjen en brøkk av to funksjoner. Så f, så har vi da f av xy, er da lik kvadratrota av x ganger y dele på ln til x. Sånn. Igjen så skal vi bruke da at vi kaller den for u og den for v. Her. Så når vi skal da derivere et produkt, en brøkk av to funksjoner. Så df dx er da lik ux ganger v minus uvx derivert sånn. Del på v, ja. Ok. Derivere xy, kvadratrot av xy med hensyn på x, det, da vet vi at kvadratrot av y er en konstant. Derivert av kvadratrot av x, det er 1 over 2 kvadratrot av x. Det burde vi huske. Så skal vi gange med v som er ln til x. Minus u, som er da kvadratrot av xy, gange den deriverte av, med hensyn på ln til x, som er 1 over x. Sånn. Så skal vi dele med VA. Sånn. Da får vi en halv kvadratrot av y delt på kvadratrot av x, det er y delt på x, sånn, ganger ln til x, minus, denne kan omskrives, ved at vi ganger med kvadratrot av x opp og nede, da får vi kvadratrot av x ganger kvadratrot av x, som er x, så blir x delt på x, så forsvinner den da. Så denne er da i prinsippet x delt på y da. Så skal vi dele på v i annen, som er ln til x opphøyd i annen. Sånn. Beklager, det er omvendt her. Så y-en går opp, ja. Og x-en går ned, sånn er det. Okay. Del f del y er lik u y derivert ganger v minus u ganger v y derivert. V, ja, sånn, formel. Sett inn. Derivere denne med hensyn på y, da er det akkurat samme bare med omvendt roller, så x ut, en halv 2 kvadratrot av y, sånn, ganger ln til x, minus. Men legg merke til, nå skal vi derivere, ja, vi kan jo ta kvadratrot av xy først, men så skal vi derivere ln til x med hensyn på y, og det er 0. Fordi at ln til y, nei, ln til x er ikke avhengig av y. Så det er v i annen. Da får vi, som før, bare omvendt rolle her, x delt på y, ganger ln til x. Så skal vi dele på ln til x opphøyd i annen. Men her kan vi stryke den. Så sitter vi igjen med en halv ln til x kvadratrot av x på y, sånn. Så når vi skal regne ut stigningstallene, del f, del x i punktet 1, 1, så har vi et problem. Når x er lik 1, så er ln til x, det er 0. Så vi er 1 delt på 0, så denne går mot uendelig. Og det samme for med hensyn på y. Siden vi også har ln til x i nevner der. Sånn. Så i de retningene der, så går funksjonen bratt mot uendelig, og han synker. Husk at ln til x når x er mindre enn 1, det er negativt, sånn synk, som går bratt nedover, og det betyr at du har asymptoter i de to retningene.